Ja, jeg heter altså Anders Eriksen og kommer fra Bufdir og jobber i en avdeling som heter likestilling og universell utforming. I tillegg til å jobbe med KS-nettverket så jobber jeg også med CRPD, FN-konvensjon for funksjonshemmede. Jeg jobber med råd for funksjonshemmede. Vi har blant annet laget en veileder for rådene som ligger ute på nettet. Og vi arrangerer også transportsamlinger, da. Vi skal ha en digital nettverkssamling på transport 25. november, så der er alle hjertelig velkommen. Skift et bilde, og så hører vi om det. Ta et nytt. Hvis dere der hjemme ikke ser disse her, så må dere skrive i chatten til meg. Ok? Hvis det er greit, så er det greit. Da kan du bare fortsette. Ja. Altså, Bufdir fikk da i oppdrag fra Kulturdepartementet, var det vel, å lage en tilstandsanalyse på universell utforming. Det fikk vi i fjor høst. Og vi har jobbet med det hele tiden, da, og så har vi avlagt en rapport. Og formålet var å presentere status for universell utforming i Norge. Det var ikke så lett, fordi at det er mange rapporter, det er mange kilder. Og som det står her, å gi en fullstendig oversikt over graden av universell utforming i Norge er vanskelig. Det er begrenset grad gjort systematiske målinger. Og fagfeltet er svært bredt og omfatter en rekke fagområder. Så den rapporten vi har avlagt, vil jeg si, mer er en kunnskapsoppsummering enn en analyse, da. Fra sammendraget, og da har jeg tatt ut det som står om bygg og anlegg, for jeg antar at det er mest interessant for dere. Det foreligger kartlegginger, men tallene spriker, står det. Det er en stor utfordring at ikke alle eksisterende publikumsbygg er universelt utformet, og oppgradering av publikumsbygg bør prioriteres fremover, for eksempel innen skolesektoren. Og skolesektoren er jo et område som Bufdir spesielt har vært opptatt av, at alle har rett til å gå til nærskolen, da. Og derfor er vi glad for at mange i KS-nettverket har vært interessert i skoler og kartlegging av skoler, da. Og det er jo spesielt tre hovedområder som vi har hatt fokus på her i rapporten. Det er bygg- og uteområder, transport, IKT. Nei, ikke er feil vei. Man reagerer ikke. Det er den du peker på. Det er den hvite du skal bruke. Den hvite. Den vil ikke. Den jukser med deg. Tre, tror jeg. Ja, det første feltet er jo IKT, og der ser vi at det er ingen forskjell mellom funksjonshemmede og befolkningen for øvrig når det gjelder disponering av PC. Men når det gjelder bruk av internett daglig, så er det forskjell mellom funksjonshemmede og befolkningen for øvrig, 86% og 66%. Og vi ser også at tilgangen blant eldre til internett har økt fra 2014 til 2018. Fra 78 til 89%. Og dette er jo utvalg av ulike forskningsrapporter og sånt, da. Så jeg bare tar ut noen smakebiter fra rapporten vår, og det er ikke alt jeg kommer inn på. Blant annet kartverket har jeg ikke tatt med, da, men det har du snakket om, da. Den digital modenhet i norsk kommunesektor. De fleste kommuner oppgir at de involverer brukerne sine, men tilsynelatende gjennom passiv involvering. Og det var en rapport som KS har bestilt, da. Men ikke nødvendigvis i direkte kontakt med brukerne. Altså, det gjelder utvikling av digitale tjenester. 15% av kommunene involverer ikke brukerne i det hele tatt. Mens det som er
veldig positivt er jo at 6% av kommunene eller fylkeskommunene følger ikke WCGA-standarden, altså tilgjengelighetsstandarden for universell utforming av nettsider. Så det er 94% som følger standarden, og det er veldig bra. 53% av kommunene jobber systematisk med klarspråk, men det er i forhold til eksisterende tekster på en måte, det er ikke så veldig nyskapende. Og personer med funksjonsnedsettelse er noe mindre fornøyd enn øvrig befolkningen med offentlige tjenester på nett. Så det er liksom litt utdrag fra IKT da. Cirka 60% av enkelttestene indikerer samsvar med krav i WCAG 2.0, altså det er krav til universell utforming av nettsider. Det er stor variasjon i resultatene mellom nettsidene. Beste virksomhet oppnådde 92% samsvar med krav til universell utforming, men svakeste resultat var 34%. Så det viser variasjon da. Tilgjengelighet for barnehager og skoler, det tror jeg er data fra IK-bygg. Og her ser vi at 15+5, altså 20% av skolene har feil og mangler, eller alvorlige feil og mangler. Det er oransje felt. Mens 80% av skolene vurderes som tilstrekkelig tilgjengelig. Hva som ligger i det begrepet, det kan man jo diskutere. Og det er omtrent samme tall for barnehager da. 79% vurderes som tilstrekkelig tilgjengelig. I hvilken grad vil du si at skolene i din kommune er universelt utformet? Så hvis vi da slår sammen i stor grad 40%, i noen grad 38%, så er det i underkant 80% som vurderes som universelt utformet. I liten grad 9%, og så er det 13% som ikke vet. Så det der er jo et bra bilde. Jeg skal bare se hvilken kilde det var. Det er kommuneundersøkelsen til Bufdir fra 2017. Så det er kommunene selv som har svart på det. Tilgjengelighet til kirkebygg. Der har vi fått data fra Kirkelig arbeidsgiver- og interesseorganisasjon som fører statistikk over hvor mange av landets kirker som er universelt utformet. Så hvis vi slår sammen meget bra og bra, så er det ca. 2/3, 66% som vurderes som bra eller meget bra. Da. Mens ca. 1/3 vurderes som mindre bra og dårlig. Jeg synes det tallet var ganske høyt, da, for det er jo en del kirkebygg som har dårlig tilgjengelighet, kan du si, da, men det er jo samtidig en del nye kirker også. Da. I hvilken grad har kommunene kartlagt sine uteområder? Det er også fra Bufdir sin kommuneundersøkelse fra 2017. Og da er det litt over halvparten av kommunene som har kartlagt i noen eller i stor grad. Da. Vi slår sammen i noen grad 39% og i stor grad 14%. Men det er også påfallende at 15% av kommunene ikke vet om uteområdene er kartlagt. Og slår det sammen ikke kartlagt og i liten grad, så er det ca. 32%, altså 1/3 som ikke har kartlagt eller kartlagt i liten grad. Er universell utforming en del av kommuneplanen i din kommune? 38% sier at universell utforming inngår i samfunnsdelen og arealdelen. Og 21% i samfunnsdelen, så da er det i underkant av 60%, altså 59% som har universell utforming i samfunnsdelen i hvert fall.
Og det har vi jo snakket om før i dag er viktig. Hvor gamle er de tallene der? De er fra 2017. Ja. Men jeg synes at det er ganske høye tall. Nå tar vi med arealdelen, så er det 70% som har universell utforming med. I en av delene i hvert fall. 26% vet ikke, det er også et høyt tall. Kostra-rapportering. Der er det 2276 rekreasjons- og friluftsområder som er tilrettelagt etter prinsippene om universell utforming i de ulike kommunene. Og 121 av 427 kommuner oppgir at universell utforming var forankret i plan i kommunen. Og 2016 er siste år med rapporteringen. Når det gjelder innsigelser i planlegging med begrunnelse universell utforming, så var det ingen innsigelser i kommunedelplaner. Men det var én innsigelse i reguleringsplanen, det synes jeg er lave tall. Så, dette er omtalt i tilstandsanalysen at det pågår, eller startet et prosjekt ved Oslo Met, ved Ulf Rydningen, om universell utforming i planlegging, som kan være interessant for KS-nettverket å følge når det kommer resultater derfra. Og foreløpig funn er at det er ulikt hvordan kommunene har forankret universell utforming, i hvilke planer universell utforming er tatt inn. Prosjektet skal se nærmere på mulige årsaker til ulikheten i forankring. Det er ikke publisert resultater enda, men det kan komme interessant ny kunnskap om hvordan universell utforming er ivaretatt i kommunal planlegging. Så som jeg sa i Tromsø, så det er viktig for KS-nettverket å følge med der da. Så jeg har ikke hatt kontakt med Rydningen selv, men dette prosjektet er da omtalt i tilstandsanalysen. Og dette er dere sikkert kjent med. Altså, det er vanskelig å gi en nasjonal oversikt for universell utforming av uteområder, fordi at det er brukt forskjellige registreringsverktøy som kan benyttes for kartlegging, og det er stor variasjon i hvilke systemer kommunene bruker da. Ulike kartleggingsverktøy har ulike måter å registrere data på, som gjør det vanskelig å sammenstille kartleggingsresultatene for å få en oversikt. Transport er jo det området jeg jobber mest med. Og det jeg gjorde når jeg begynte med analysen, at jeg kontaktet Avinor, Statens vegvesen, Jernbanedirektoratet og også Kartverket, for å få data derfra, direkte derfra. Og Statens vegvesen opplyste at ca. 10% av holdeplassene, bussholdeplassene langs riksveinettet var universelt utformet. Men det er en viss usikkerhet til disse dataene, altså det er liksom var universell utforming og så videre, og var en holdeplass, var et leskur, hvordan definerer du ulike ting da? Avinor opplyste at omtrent halvparten av regionale og lokale lufthavner har betydelig avvik innen universell utforming. Det er halvparten som ikke har det, kan du si. Men det er fortsatt en lang vei å gå da. Stasjoner langs jernbanenettet, jernbanedirektoratet opplyste at 9% er universelt utformet, og 28,7% vurderes som tilgjengelig da. Men jeg har inntrykk av at jernbanedirektoratet har ganske god oversikt over status på stasjonene sine. På båt og ferger og skip, der foreligger det ingen registrering. Skip er inndelt i ulike sertifiseringsgrupper, og det er forutsatt noen at man skal tilfredsstille de ulike kravene i de ulike grupperne. Forskrifter om bygging av båt har krav om universell utforming. Andre forskrifter har krav om sikkerhet for bevegelseshemmede personer. Og Sjøfartsdirektoratet har sagt at ca. 50% av båter, ferger, er enten universelle eller tilfredsstiller kravene for bevegelseshemmede personer. Så
Det er klart at det er viktig å ha gode data hvis du skal planlegge videre utbygging av holdeplasser, lufthavner, stasjoner, for å se hvor du står i dag og for å planlegge veien videre. Oppsummering på transportområdet. Det foreligger tall som viser, indikerer graden av tilgjengelighet til universell utforming, og graden varierer mellom de ulike samferdselssektorene fra anslagsvis 10-50% av infrastrukturene. Men vi ser også at graden av registrering og kartlegging varierer mellom sektorene. Og hvis man ønsker en bedre oversikt, så er det behov for mer systematisk registrering. Og det foreligger lite systematisk kunnskap om koordinering, samarbeid mellom forvaltningsnivåer, etater, transportaktører for å skape en universelt utformet reisekjede. Ja, rapporten ligger der, og denne rapporten vil jo da være et av underlagsmaterialene når regjeringen skal lage en ny handlingsplan, i tillegg til proberapporten. Det ligger også ute der da. Så Bufdir vil gi innspill, men det er jo KUD, Kulturdepartementet, som har ansvar for ny handlingsplan, men vil gi, være i dialog med Bufdir da. Det er mange data fra rapporten jeg ikke har nevnt, men dere kan jo gå inn og studere, så får dere se. Ja. Applaus. Du klarte deg bra. Ja, men. Er dette første gangen at dette materialet er systematisert? Ja, det tror jeg. Det som karakteriserer feltet her er at det er jo ulike forskningsinstitutter, transportøkonomisk institutt skriver rapporter, og andre skriver rapporter, men å få en helhetlig bilde, det har vi ikke hatt før. Nei, for det må jo, altså, nå er jo denne handlingsplanen som vi har blitt lovt en stund, den er jo under utarbeidelse. Så det må jo være en ganske viktig del, for vi er jo så glad i å være kunnskapsbaserte for tiden. Sånn at dette må jo da være en av knaggene man da bygger på. Ja, det er en av knaggene som vi bygger på. Så. Men jeg synes det er viktig å få utarbeidet bedre indikatorer for å følge statusutviklingen over tid på en måte. Det vil også kunne måle effekten av handlingsplanen på en god måte, tenker jeg. Nettopp. At du ser utvikling i tilgjengelighet. Ja, for det var jo noen interessante, altså transporten synes jeg lå mye dårligere an enn mye av det andre. Og så var det vel det at det var, universell utforming var såpass stor grad representert i kommuneplanene. Jeg synes det var, ikke overraskende kanskje, men hyggelig å høre. Og så er det da å gjøre de planene om til aktivitet. Ja, ja. Men er det noen av dere som har noen spørsmål eller kommentarer, og det gjelder dere der hjemme også, til Anders, og det har Stig? Ja, jeg ser, Anders, at du har brukt både begrepet tilgjengelig og universell utformet. Ordet tilgjengelig, hvordan har dere, hvilket meningsinnhold ligger i det? Nei, vi har brukt tilgjengelig hvis det er brukt i forskningsrapportene, ikke sant? Det er avhengig av hva de ulike rapportene bruker, ikke sant? Noen snakker om universell utforming, andre snakker om tilgjengelighet, noen snakker om begge deler på en måte. Og hvis jeg har referert her, så er det utifra det som står i rapporten. Jeg vet at mange har søknader inne hos dere, som de ikke, altså de er veldig, hva skal jeg si, Jonas? Vi er... Vi venter på svar, vi vil ha svar. Hva er det som gjør at disse prosessene tar så lang tid? Fordi vi søkte, og så... Fordi det er jo noe med at hvis vi skal komme videre, så er det helt tydelig at kommunene trenger disse midlene som dere sitter på. Kan du si noen trøstende ord til oss som venter? Altså, jeg kan si at min avdeling hadde ansvaret for dette før. Nå er det, som dere vet, overført til tilskuddsavdelingen.
Hvorfor det tar lengre tid, det vet jeg ikke, men jeg kan ta det tilbake til min avdeling og min leder og si at det er mange som venter på penger. Det kan jeg gjøre. Mm. Mm. Jonas, har du lyst til å kommentere? Jeg ser deg i fjes... Nei, jeg ser deg i bilde. Hør du? Nei, så lenge det ikke... Altså, han har jo ikke ansvar for det han, som han sier. Det er ikke han jeg prøvde å få svar fra heller, så... Så han skal ikke belastes for noe annet, tenker jeg. Nei, men jeg kan ta det med tilbake til Bufdir og si at det er viktig at man får svar på søknaden. Og det er det jo. I hvilken grad er direktoratet involvert i denne utarbeidelsen av handlingsplanen? Blir det konsultert, eller har det en stemme inn? Vi, som et fagdirektorat, blir dratt inn og kommer med forslag til tiltak og forskjellige ting. Da. Men det er jo departementet som har det, og de andre departementene også. Ja, for dette skal jo sy sammen. Ja, ja. Men vi hadde jo, vi ga jo innspill på det, til denne handlingsplanen i fjor, gjennom flere samlinger. Og det er jo spennende å se om, eller din vurdering da, bør vi samle oss på nytt og komme med nye, hva skal vi si, oppdaterte innspill? Og har du hørt noe om det blir invitert, altså du skal ikke forplikte deg nå, men liksom, vil det bli noen form for innspillsrunder, tror du, fra oss? For hvis det ikke er det, så, bare, så må vi ha råd. Bør vi komme med innspill? For vi må vurdere selv om vi kan eller vil, men er det klokt? Og er det mulig? Det er fortsatt i startfasen, og det kan bli at det blir innspillsrunde på en måte, og da vil jo alle bli invitert. Da. Så, ja. Ja. Og jeg ser jo at det står i Proba-rapporten at KS-nettverket har vært et av de mest vellykkede tiltakene. Men husk på det dere, altså, vi må bestemme selv da, sånn tolker jeg det, om vi har lyst til å samle oss noe mer om hvilke innspill vi vil gi, enten hver for oss, men også samlet som nettverk, på hva er det som er viktig sett fra disse kommunenes side. Katrin, du vil ha ordet? Det fantes faktisk en innspillsrunde, en webinar på Zoom siste uke. Du var med, Christian. Hvor er Christian? Okay. Ja, det stemmer da. Ja, det var i hvert fall hemmelig, for jeg tror ingen er i kommunene. Christian var med, men kommunene var ikke invitert, så derfor tror jeg hvis kommunene vil virkelig ha en stemme, hadde det vært godt å gå gjennom KS igjen, eller gjennom nettverket. Jeg tror det kan være en god idé. Ja, men da var det derfor jeg spurte først om dere hadde en eller annen rolle her. Nei, for vi har hatt et par møter på en måte, men vi er fortsatt i startfasen, og hvis... Det kan godt være at det blir innspillsrunde på en måte, og da vil jo KS-nettverket selvfølgelig bli invitert. Men jeg foreslår at vi rett og slett tar den ballen, og så sier vi at vi gir det innspillet når vi har blitt enige om hva det skal være. Vi tar opp igjen tråden fra hva vi ga innspill i fjor, og så ser vi på, skal vi forsterke det? Er det noe som har kommet nytt? Og så gir vi det bare. Jeg tror ikke vi... Altså, jeg må se på fjesene deres og det der hjemme, men skal vi kan jo bare gjøre det. Jo, Jorden sa jo helt riktig at vi må være litt frekk. Også. Det som jeg føler er interessant, og det er egentlig en liten, kanskje en oppgave som Bufdir og KMD har, litt som overordnet, at, som jeg har sagt, føler data sammen, fordi de sier jo at 80% av skolene blir vurdert som ganske godt tilgjengelige. Men jeg vet at vore tar for undervisning ligger mye lavere. Så det har vært fint egentlig å se en skole som vurderer seg som godt tilgjengelig. Hvordan ser inngangen ut ifølge vår kartlegging? Hvor skjer det ting seg? Og så hadde de her skolene selv, hva de har sagt, var jo også det. Der var jo bare 40% som egentlig sagt at det er godt tilgjengelig. Altså der du ser det er stor forskjell. Det spørs jo hvem som vurderer det subjektive vurderinger, og du har jo faktiske data. Ja, fordi det du fortalte da du holdt innlegget sist, var jo at du understreker jo at dette er selvrapportering. Ja, på kommuneundersøkelsen er det. Men på jernbanedirektoratet og sånn, så er det jo faktiske indikatorer man kartlegger etter da. Så. Ok. Nei, men Anders, da... Du er også sånn grossist i presanger for tiden. Tusen takk. Så det er en bok om psykisk helse, så vi får gjøre sånn. Ja.